Men det bildet her viser jo eremitter, først og fremst. Og aforismen sier Trondheims problemer er mange, og de største sitter i rådhuset. Ja. Og at vi tåler ikke kritikk. Hvem er det som ikke tåler kritikk? Ja, de styrende makter. Ja. De styrer autoritetene, de som sitter med makten, ja. de tåler jo sjelden kritikk, vet du. Det er jo diktatorenes store feil, de aldri tåler kritikk. Og man blir ikke populær å kritisere noe fra dem. I hvert fall ikke hos øvrigheten. Men hva er det som med Nidaros-saken som... Hva har du på hjertet i den saken? Jeg har jo på hjertet det samme som alle som er motstande. Det går ikke an å bygge et så svært by der nede. Det er jo for det første som Nidaros-saken. Det kom jo skjevt ut helt fra begynnelsen av, for der skulle jo vært en park, selvfølgelig. Så det, derfor det var jo betingelse for at Thomas Anders Sisle solgte til kommunen var at det skulle anlegge en park. Men det holdt ikke, så kom den anlegget et jævlig svært hus i stedet. Og det var det et brud på betingelsen, på forutsetning.